Favoritten fra Nederland, Femke Boll, tredje beste løper i verden noensinne. Nå åtte og Kloster i bane tre. Brukbar start på Line Kloster her, Femke Boll også langt fremme på den første ekken. Det virker som... Nå er nummer to over den neste siste ekken. Det er ikke optimalt av Femke Boll på den siste ekken av Amalie Juhl. Får en rar bevegelse der, men hun står løpet. Line Kloster blir slått, og så stivner hun litt de siste 30. Da ryker pallplasseringen 52-61. Og stevnerekord av Femke Boll. Ting stemmer litt bedre. Møter Makvala. Så nesten dobbelt så bedre i Roma, 45-90. Her storfavoritten Kirani James har tre seier og en andreplass så langt denne sesongen. Har gjort. Så kommer det våre. Kirani James pleier jo å time disse løpene sine veldig bra. Åpner sterkt der. Tørr å gøtse fra første meter her. Mest å gå med de siste 100 meterne. De svir virkelig på 400 meter. Kirani James, han vet hva dette handler om. Har spart litt ekstra og glir fra og vinner til slutt helt suverent. 44-77. Ingvaldsen, litt som ventet, sist i mål. Ja da, det var ikke forventet at Håvard skulle være helt fremme her. Og får hentet masse inspirasjon og nyttig lærdom. Grødal, bakre. Skal løpe helt inne ved lista da, gjennom den første svingen. Mens de største favorittene starter ute i bane 4. Må løpe en litt lengre sving når de starter så langt fremme. Og vi kan jo høre hva Caroline Bjerkeli Grødal sa når hun... 10.000 meter under OL i Rio i 2016 og satt verdensrekord. Helt for seg selv i finalen. Og farten må bitte litt opp på de to siste rundene. Skal hun komme seg under 14.37.33. Hun ligger klistret i ryggen til Grødal. Men Caroline kommer til å få utfordringer med å slå en del av de her jentene i spurten. Men det er på denne måten å optimalisere løpet sitt med å ta killerinstinktet sitt ennå. Under 72 på siste runden. Det må da være mulig. Det kommer til å gå mye fortere enn det. Kan vi også se under 14.30? Det grønne lyset til 14.31 og passerer 14.30-lyset. Pallplass blir det ikke. Ser det grønne lyset til 14.30 nå. Spurter det hun har, Caroline Bjerkeli Grøvdal, som leverer en enorm prestasjon. Det blir ikke seier, det blir et ærlig seier her for å gå ifra 14.25-83 for Seiya Wong, som vinner litt overraskende. Og Caroline Bjerkeli Grøvdal, hva viser klokka? 14.31 blank. Ny norsk rekord! Løp 10.01 i OL. Reese Presque. Så André de Grasse. Olympisk mester på 200 meter. Mange. Ja, her smelter det. Prescott er litt bak som vanlig. Simbine går bra i starten. Det gjør også ganeseren. Så blir det igjen. Så skal Prescott komme, og det gjør han også. Og da, ja, så kommer de Grasse. Like bra som Prescott. Begge lå litt tilbake. Begge kom fort på slutten. Litt lik start på de to. Jobber seg gradvis inn i løpet. Ja, vi får opp André de Grasse. 10.05. Seierherre. 100-del foran Rees. Nå gjelder det å finne sine posisjoner. Klekker. Han går rett etter arene. Han har bestemt. Brukbar starter på Slettum ute i den ytterste banen, får Karstoft på seg, så kommer også de andre. Karstoft går offensiv gjennom svingen der, Bettobin innenfor henne igjen. Karstoft mot Korowska. Karstoft glir litt ifra her, og vi får dansk seier på Bislett med suveren margin.
fint ut her og fullstendig overlegen. Spent på tiden til Slettum da. Vi løper som man nesten ikke har sett. Den Allen mot den første øken. Det ikke noe startkanon her heller. De andre helt på høyde med han. Blant annet Paolo Delmonlin. Men det herfra inn han skal gjøre det. Da glir han litt ifra. Men det ikke like bra som en gjør. Kan trøble med rytmen. Det helt ut av det, men vinner han likevel. 13-22. Selvfølgelig motvind nå. Ja, det han en så uferdig hekkeløper. Han løper. Hadde hatt. Da må du ha et perfekt ton til Jørsang. Hvis du ser her nå, så starter han på så vidt greit. Første delen av løpet her ser... Variert veldig år. 1.58,44. Døgnet i en del av sesongen. Hun pleier å få framgang fra løp til løp. Jeg får håpe at hun kommer under årsbest i Norge, som Josefine Tomine Eriksens 2.02,49. Nå de feier igjen nå. Dikk her, det kan hende. Det fornuftig. Det legger mye trening i banken. Bortre, på bortre langside. 20 år altså. Baro så tøff og offensiv i løpinga si. Nå det 100 meter igjen. Hartskensen klarer å øke. Det klarer ikke så mange andre. Laura Muir kommer. Det blir dobbelt britisk dette her. Det blir en kamp mot lyset på slutten. Muir kommer inn på Hartskensen. Hartskensen inn på 1.57,71. Og Hedda Hynne. Ja, det der var mye, mye bedre enn i Bergen. Ja, det omskolerer seg til 800 meter løper. En av de beste 800 Laura Muir noensinne har løpt. 1.58,09. Hun har vært ned på 1.56 en gang. Hans høyeste konkurrent i år, Alison Dos Santos, han som har løpt fortest i verden med 47,23. Opp der, stormer mot den første hekken, og ordentlig gang. Er jo høyreist denne brasilianeren. Kritiske punktene på en tilmetrekk nettopp i svingen, og hekken er så skjev. Megi henger ganske bra med, klar toer inn på oppløpet. Men så står Dos Santos der plutselig alene. Øker hele veien inn, presser Karsten Warholm til en verdensrekord der i fjor. Se på denne avslutningen! Den virkelig krutt over! 47-27, han stabil. Han har løpt 23, 24 og nå 27 denne sesongen. Ja, han virkelig mann å se opp for i år. Hadde selvfølgelig da kommet for å møte Karsten Warholm på hjemmebane. Men han løper utrolig jevnt og fint. Har det, og så har han mye å gå på i forhold til Per. Har årsbest i verden. Han har en personlig som dukker opp i svart og hvitt her som han. Se for meg hvem på denne startstreken som skal kunne utfordre Jakob mot seier i dette løpet. Holder seg langt ute, løper på den sikre siden her, slipper seg tilbake, så skal han gå gradvis rundt feltet. Han en veldig god 800 meter løpet, bedre enn Jakob. Men at det 109 meter lengre enn 1500 meter, en liten fordel til Jakob Ingebrigtsen. 400 meter! Ja, Whiteman må gi seg, og Hoar skal ikke ha spurtegenskaper til å utfordre Jakob, selv om han kommer til å henge med kanskje litt på de siste 300 her også. Alt går etter planen. Cram den fjerde raskeste i verden noensinne. Det nok nå? Imponerende Hoar å fortsatt være med. Ja, Hoar solid i dag. Han jobber knallhardt, men nå ryker strekken. For rekord der, en kjempeløp av Jakob Ingebrigtsen som får den luka han skal inn på oppløpet. Løftes fram av et nervøs surfull satt Bislett stadion. Stirrer fram på målstreken, og klokka den tikker og går. Blir det europarekord? 43, 44, 45, 46. Nei! Nei! Han bomma med 14 hundredeler, men du verden for et løp. For et løp av Jakob Ingebrigtsen. Sjette raskest gjennom alle tider. Og det var nære. Det var ekstremt nære. Et fantastisk mileløp av Jakob, som bare befester posisjonen sin nok en gang som verdens desidert beste 1500 meter.